Vi befinner oss i Kjerteminde, og her sitter en blød mann som heter? Hans Christian Erps. Hva har du gjort, og hvorfor er du blød? Jeg har vunnet det nordiske mesterskap, og samtidig det danske i ekspress. Ok, og gratulerer. Takk. Hvordan gikk det til? Hadde du spesielle besetning? Eller? Jeg havde ikke de helt store forventninger, for vi havde en helt ny besetning. Ja. Så jeg har tre unge drenge med, som har gjort det rigtig godt. Ja. Og så har jeg en gæst med, som jeg har haft i nogle år. I mange år, ja. Ja, så vi har været stabile. En stabil serie og har gjort det godt. Så. Men det var tæt. Ja, har du en følelse af, at du kan sige endelig? Eller har du været jeg har gerne i hvert fald haft det danske mesterskab i mange år, eller i nogle år efterhånden, men det nordiske, det er jo en drøm. Ja. Så. Ja, men hva skjer fremover? Kommer du til Moss i Norge, eller til... Nej, det gør det svært ikke, men vi tager til Glücksburg. Det gør det? Ja, ja, i Tyskland. Så må vi se, om vi kan slå dig dernede. Ja. Jo, men det... Du prøver å slå oss nå. Ja. Men det er Glücksburg, får jeg min tyske unge besetning. Ja, precis, så får du også den unge mot den anden unge besetning. Ja. Ok, altså, hvis du vinner i Glücksburg, så fortsetter vi intervjuen, men jeg får si gratulerer. Ja, takk. Hvor lenge har du seilt ekspress? Siden 2003. Så det er ved å være mange år siden. Ja, 13 år. Ja. Og du har en tung ekspress? Ja, eller en tung. Ja, er den tyngre enn den må være? Ja, det vet jeg ikke. Det håper jeg da ikke. Jo, men du sa det en gang at din ekspress var tung. Ja, det kan godt være. Det vet jeg ikke. Den går fint i hvert fall. Ja, ok. Ja, okay. Ja, men gratulerer. Takk.